Når man ser på nyhetene at et sykehus i Syria har blitt bombet, så tenker man på de som har blitt drept i det angrepet, eller såret, av leger, av pasienter, voksne og barn. De man ikke, eller sjeldent, tenker på, kanskje ikke vet om engang, er hvordan alle rundt blir påvirket av det angrepet. Når et sykehus er ødelagt, så kan det være 100 000 mennesker som ikke lenger har tilgang til helsehjelp. Av dem er det mange som har kroniske sykdommer, for eksempel, som har fått behandling i mange år, og som plutselig ikke har det lenger. Og da kan denne kroniske sykdommen plutselig bli livsfarlig. Men dette er ikke bare et problem i Syria, det er et globalt problem, og et økende problem. For å nevne et annet eksempel, da jeg jobbet i Øst-Kongo for 6 år siden, så husker jeg at det var en helsefasilitet som hadde blitt plyndret av væpnede grupper. Og plyndring skjer sjelden uten vold, så helsepersonellet ble banket opp, og noen av kvinnene ble voldtatt. Og de sluttet å jobbe der, og helsesenteret stengte. Og det i mange, mange måneder. Det gjorde at alle de som bodde i landsbyene rundt dette helsesenteret ikke hadde tilgang til noe helsehjelp. De turte ikke å ta den farlige veien gjennom jungelen til neste helsesenter, som lå 3-4 timer unna. Og det betydde at barn som var syke med malaria, for eksempel, ikke fikk malariapiller lenger, og de døde av malaria. Så hva kan vi gjøre med dette? Det er et stort problem. Vi ser det på TV, vi leser i avisen. Hva kan vi gjøre for å motarbeide det? Og redusere antall angrep? Og gjøre helsearbeidere tryggere og forsikre oss at folk som trenger helsehjelp i konfliktområder og andre steder, får tilgang til den hjelpen de trenger. Vi jobber med å mobilisere aktører, stater og organisasjoner for å engasjere seg. Vi jobber med kommunikasjonskampanjer og jobber med å utvikle anbefalinger for militære, for stater og andre, om hva de kan gjøre for å jobbe med healthcare in danger og gjøre at folk får en tryggere tilgang til helse, spesielt i konfliktområder. Den viktigste tingen jeg mener at vi gjør, er at vi snakker med væpnede grupper. Hvis vi ikke hadde den dialogen med væpnede grupper, hadde vi ikke hatt tilgang til store områder i flere av konfliktområdene i verden. Og da hadde vi ikke kunnet hjelpe millionervis av mennesker som trenger det. Væpnede grupper står bak halvparten av angrepene som vi har registrert mot helsetjeneste. Det vil si at det er en stor del av problemet, og må derfor også være en del av løsningen.